Ja, sånn det kan jo hei. At vi rett og slett henger fast, ha oss noe lua på. Var det noe bøye noe ut da? Vi er nede i spissen. Ja, men her. Sånn er så. De har jo så. Vi kan jo ha det som vi vil. Men du, denne her. Skal du ha den som er sånn? Jeg tror jeg vil ikke ha det rundt det da. Du har jo sikkert en syke fysisk sekstil i gang, tror jeg. Nei. Ja, men det er andre hun har hatt jo det. Nei. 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 Hva har han sånn han? Viktig poeng. Det kjenner ikke. Ja, tydeligvis. Ja. Vi tar litt med på det her. Nei, det går nok. Det var da, det var så bra.